Har det blitt noen fisk i natt, Kåre Torp? Ja, det har da vært litt. Men det var bare støkt vær i går kveld. Fisken går ikke opp på grunn av det slikt vær, så det ble ikke så mye som kunne vært i. Du er jo ekte finnskogin. Kan du si noe om folkelynet her inne på skogen? Ja, når man skal ta noen fin i allmennelighet, slik som jeg mener er, og slik som virkeligheten er, så vil jeg ta fram en ski som jeg har her. Denne skia fikk jeg ta prosten i Rautalampi borte i Finland. Jeg skulle ha denne til et bilde på finnen, sa han. For denne skia, den er gjort av ener. De bruser, som vi ser her. Og han sa det om denne skia, som han mente om finnen. Den er hard. Den er seg. Den kan bøyes, men den brister ikke. Og slik er finnen også. Så du noen gang disse gamle finnene drev i trolldomskunster og slike streker? Ja, de har vel sett en del av dem. Men jeg lærte ikke noe av dem. Og de hadde jo sine bønner, sine regler, trylleformularer kan vi vel kalle det også, som de rams opp og les sommertid. Og blant annet så stemmer de jo blod. Det var de sverre til å gjøre. Det var en som hette Kari Lindberge, var resten jeg kom til å tenke på nå. Det var en mann som hette Johannes. Han hadde vært i skogen og høgg seg forferdelig fælt. Så han kom hinkenes til Lindberge, så blodet rant ur skoen hans og følte på svimov. Og da spurte Kari, har du høgget deg nå, Johannes? Ja, jeg har gjort det, sa han, Johannes. Men nå litt du hjelper meg, for her står om livet. Og Kari til å myldre og lese, men det hjerte ingenting. Men det var da for svaret, sa Kari, og hytte med knytnevene mot såret. Og så lesa ei bønn. Det er ei bønn som kalles for hestbønna. Hun les, og blodet stante med en gang. Men da dånte den Johannes. Og denne bønna, den var så sterk, så Kari var hulaus i munnen flere viker etter. Den bønna les jeg bare den gangen det sto om liv. Ellers så hadde de jo sine råer, både mot arm og vefs og forskjellig slekt. Jeg kan lære deg lite grann til vefsbønna. Jeg vil ikke lære bort alt sammen, men å begynne slik, binjen er bistabikis. Ja, men hva betyr det? Ja, tror du jeg taler om alt jeg vet da?